Det er jo litt sånn ekkelt med tanke på at vi håper at vi har et lite lager som holder en stund, og at vi alltid burde ha kjøpt mer, men jeg håper jo at det går greit. Her på Leirsund utenfor Lillestrøm har myndighetene valgt å sperre den eneste adkomstveien til den lille bygda Asak. Vi var på jobb, jeg og mannen, og jeg hadde med meg datteren min. Og da var det litt sånn om vi skulle dra tidligere fra jobb eller ikke, om det kom til å bli stengt eller ikke. Men vi tok sjansen og dro på jobb, og så kom vi oss hjem, og da var det ganske kort tid før det ble stengt. Da fikk jeg meldinger fra venner om at nå er det lurt å komme seg hjem. Jeg kommer jo ikke ut. Jeg har jo bare en sånn liten bil, så jeg kommer ikke over her liksom. Jeg får jo ikke lov å kjøre over for den saks skyld. Så da må jeg parke på andre siden, så går det buss her 3 ganger om dagen. Så får jeg ikke tatt den heller.